så var det dette her da. Drar jeg utløseren her? Stemmer den. Så får vi se hva det står her. Fabricius og sønn trykker i. Åh, ja, nei. Kan de komme her? Nei, vent nå. Mai Britt Ann. Nei, Gunnar, du får lese, du som har briller til deg. Ja, jeg får gjøre det. Skal vi se dem. Grusomste og slemmeste innenfor rock for tunghørte. 1997. Motorsykko. Yeah! Hvem av dere er motorsykko, om jeg tør spørre? Er du tilsynsføreren, kanskje? Kanskje. Spiller ja. Dere i orkestret begge to? Ingen av oss. Ingen av oss gjør det, nei. Nei. Nei, den ble kanskje oppholdt på annet vis. Jeg hørte det skulle være en sort messe oppe i Brumunddalen. Ja. Kan du hilse disse karra dine fra meg? Ja. Og så si det at hvis du tar deg baufil og kapper av de to hornene her, ja. Og skrur dem fast i panna på vokalisten, så er det mulig at den får spillemann til neste år også. Ja, ja, ja. Og så kan dere hilse dem og si oss at vi har snakket med Døveforbundet, og de sier at dere kan godt spille litt høyere. Og sånn er det. Ja, ja. Ja, ja. Takk for det. Det er takk for litt. Det er bare hyggelig. Få takke. Ja, takk for det. Husk å få med alle. Thank you, Cleveland. ja, vi må takke alle sammen som føler at de tilhører familien Motorsykko. Enten det er de som spiller, de som skriver, de som gir ut plata, uansett. Og til Trondheim kommune så vil vi si at Halle Svartlamoen sitter i salen og er nominert til Spellemannspris. Og hvor mange priser skal vi ha der før dere skjønner at det kanskje er verdt å ta vare på? Tusen takk.